God kvöld og hjertelig velkommen altså mål til dette Hatujarhalta som vi halta i samband med bibelhandlarna som vi opplevde i morgon og i Norrland husen. Vi tackar gode, vi tackar biskopen, vi tackar en bibelio felagshope som har arbeidet vi hesson, vi tackar nekon stolen som har steg sammen vi okkon og i hese tilgångt. Vi kommer att höra närre om hesa tillgångt om en löte. Nu får vi att börja detta kvällte som för det mesta kommer att vara en fyrlester men eisne en kunning om här vid i bibelfällas arbeid nu det. Och vi får ha en gåan dräckamånad och honaliga samvere. Så vi tar en glädje och till i kvällt. En spännande skra. Och när vi får att synja samman så be en bøn. Lät någon öll be. Gå god og himmelske fægje, vi takkar der fire tøyt år. Vi takkar der fire at du og Jesus Kristi kom til okkara. Du tok at i holdt og tok bygg okkara i middelen. Takk for at du eisne hever og i året tøynen giv okkon liv. Takk for at du i året til noen taler til okkara. Takk for at oansett tøy og omstøver okkara, så året hitt sama. Tøy det tøyt år. Takk for at vi kunne oppleve hendan stora det at få handa ikke bare en biblie, men eisen og apert. Hjelp å kunne at omsida hese apert vel. Så har vi genga fram og arbeide at komme langt ut betyr noen år. Sikna det som skal være skrån i kvalt, måste være vi biskope og morstane, Daniel og mer, og øren som tager lot her i kvalt, hjelp okkon ødlene at gjøre det vel. Sikna okkon hetta kvalt ut til noen tøyre bare navn Jesus, vi til nær, og let okkon elska bibeltøyna, jeg sitter meir, da vi færa ur kyrkjen i atter i kvalt enn da vi kommer. Amen. Nu færa vi da synsja en av de senaste salmenen. Ser det godt at så så många og i Høyvika kyrkje i kvalt, vi visste ikke hvordan undertøkan for å være i Norrland i husen og være bare gå i morgen. Det var ikke så allmänt tiltak som hetta. Og så er vi glede for at vi har fyllt alle mykongene her i Høyvika kyrkje om det beste. Hendan arv som vi nå sunker om, som hever fyllt okkon, alle tatt høy, folk hever bosett i Jesu åkken. Det er en stor glede for meg å søtja folk ur ødlen kyrkjen og samkomne i kvalt. Det er en stor glede å søtja folk ur imson åkken her i kvalt. Det var eisne en så hetta en stor glede i morgon og i Norrland i husten at oppleva hvordan bei okra landsmiddelleikar og vi mentamalere har han 8 og eisne mentamala nevnten vi formanne og nastformanne møtte opp og i Norrland i husten eisne vel på våre kyrkjer og samkommer. Vi tar de eisne ta på for de avværende kjavitter og prester. Og her er jo bare kona og bøtten som liva, men bøttene til Jakobdal så utfæren. Men her var så en appasoner Jakobdal som eide Jakobdal som møtt. Og kvalt førstøyene vil hente at biskoper kommer at bære fram kvøven. Etla bære en helse. Så skal jeg røyne si noen år om tilgångene til det bibelfellet som vi tar i det, og i stuttere utgave. Ja. Og så kommer Kjellor Borsten at jeg har en fyrlester. Og Morten, vi er så glade for at du kunne være blandt oss her i aften. Og at du kunne ha tid at være her til denne store høytidlighed her på Færøerne. Hvis det skulle lykkes, så burde det være lidt før julen, det vidste vi. Og det program er meget fyldt, det vidste vi. Så var det så godt, og vi takker Gud, at det lykkedes så godt
at du kunne være med, og med os så mange, både her i morges og her i aften. Morten er en gammel kending i Kristi Dagblad, hvor han har været redaktør, og har haft ansvar i nogle år, indtil han nu er blevet generalsekretær i Bibelselskabet. Har siddet sådan halvt andet år cirka. Vi støtte på han lige efter han var startet med den her sag, som vi har på programmet i aften. Så vi har mødtes fra din første dag næsten på kontoret indtil i dag. Og vi er vældig glade for den her proces sammen med dig og det danske Bibelselskab. Guds velsignelse her i aften. Morsten kommer at tåse om Bibelen er fremtid. Han kan tåse om 20, 30, 35 evner, jeg vet ikke. Men hette er så evner i kvalt. Akkurat om Bibelen, hva det skulle være, vel det er enda hesson Bibelen er fremtid. Vi gleder oss nå høyre. Så kommer Daniel å si noe nytt, og kan nastforme Bibelfellene, fra Bibelfellags utgave og noe annet. Heimasøye som er kommet eisene, og så får vi den norskeste enda nå. Nå er alltid at biskopen for året, Gjersjevel Jekvan Frøriksson, biskoper, og fortsette i Bibelfellene. God kvalitet. Og jeg vil si at det så løy til å høre vel. Jeg vil si at det så løy til en stor frøye at takke år i kvalt. Dette som vi er sammen om i kvalt det som er berende for alt annet som vi gjør i kristne kyrkjen og samkommet. Dette her for at nøyt året som vi nøyt i Norrland i husen og morgen, dette er kjølt dokumentet. Etla hetta er bautjen. Hetta er støye og avstøye som vi bytja og standa av, og som vi liva ufra. Så løy som det kommer a gengas okkara høvesdokumentet, kommer det a genga okkon kvarne søgn og leie som kyrkja og samkomma og tjau. Hetta vil ongen lengt til alla, og jeg vil også si at det er egentlig naturligt, det ligger ikke til mine alder, den sier den ikke vårene, men jeg vil i ødelen for å si så mye. Stora tøkk. Det er mal som er vært oppe i å vente, alle det tog i over prester, og langgrinn til. En tøkk til så ometalja negg, til jeg sier fagre og falskene som stande her. Vi kunne tenke deg, vi kunne begynne, ettersom det er i kyrkene, kunne vi begynne fra venstre og enda til høyre. Vi tenker Ona Ness først, som akkurat domprostor, som ombår folkekyrkene. Og så Pauli Høy, som ombår kjeltene i Skalafyr, og det som vi kallar det karismatiske rørslene. Og så kommer Ole Jakob Nilsen, som ombår det katolske kyrkene. Og i myen har vi øyne kvinner. Og vi har øyne kvinner i nevntene. Det er Jenny Lydersen, som er ombår folkekyrkene. Og så kommer dere nastformer Daniel Dole Jakobsen, som ombår kvilsonrørslene. Og så er det Øssur som ombår folkekyrkene, og her vi heimamisjonene, og her vi folkekyrkene. Og så er det Kjolvor Berger D.B. Johansen, som jeg vet ikke nøy å si så nøy mer om bort nå. Tid nevnte hjertelig takk for det. Det er avgruttene og arbeidet. At tre av det som folkene har vi også haft et bergland. Det er med annet stiftsfulltroen som var vi og i Danmark, da vi begynte, og som og sinter Arvelsen har vi ventet sånn her mal en vit som jeg var hoksa om. Jeg kan ikke si at stiftsfulltroen ikke også hoksa om antatt, jeg skal ikke si. Men han har lyst ved Arvelsen brillen en vit jeg var. Og vi kommer til å se det godt utslut. Og så er det landstidsmyndelager. Mentamalaraie og landstidsmjøveren og omsidningen i mentamalaraien og folk alt. Stort sagt, takk alt sommål, bare jeg har glemt det. Nei, det er nesten, det er ikke råknet vi selv, men det kan hente. Og jeg vil si det så løs at dette her
praktiska som vi nu har utgivet ognaretten og reisretten til omsetningskjøttal videre, det er noe størst. Det gjør dere muligheter som jeg har målbord med til å fære til gang. Nu er det ødelig for ikke Kjøpmannhavn som er årsøk til at vi unga vil komme av det unga vi. Nå lykker Malier, og så for mer som det er når det er ikke det aller største. Fra å være et praktisk mål, og et tøtninger mye praktisk avtak Bibelnevnten som er blivet til et bibelfælla vår en ans fællesskaper om Kristus. Og det er just dette vi framom alt øye at markedsføra at vi da kunne stå sammen om Kristus. Og så halte jeg vi skilta, jeg vant til Bergerkjemmeren og Ata, men så øye vi ikke at gløyma alt de som undan okken hava gynnsi, og som i Aravis hava kjempa vi som alle, og øynhatt bytja vi av herrena av tøymon. Takk öll somul, herrans sikning, og let om okken i fela, som øynstaklingar, og som kyrkjer og samkommer, standa saman. Så har vi tidsje disse myndene, så sutja vi det heter ikke alla førjar. Men la meg si det, at det vil ikke være 8 øvet år og i tilgangene til kveld i kveld. Ikke 8 øvet år, heller ikke vi brødresamkomna. Takk, at somon for jævlige tøvnar. Takk. Jeg kunne kvalt hoksa meg at sagt nekvar søver om hva at Bibelen har gjort 4 mennesker og i livet noen 2 mennesker. Vi vånar at komme at senda tikkun som ikke gjøres limer reglet tilfær vi vittnessporen om hva Bibelen gjør 4 og i livet noen 2 mennesker i det. Vi ikke senda tikkun tilfær reglet så du kan få stedfest at dette året er Heimsens besta bok, det er Guds år. Her skal jeg nå sia til tilgångt som er vært til det bibelfella som vi har i det. Og det er nok så nekk som vi kunne nå med vi, men det er en stittre utgave i mån til det som jeg heier av Bornon, etla av Lørtnon og i Norrlandhusen i morgen. Nå tog jeg biblia felaget, etla feløyne, det er en søve som vil kjøtt 200 år. Om 2 år. Ta for vi vånan til at letja stor dent og just dette året, det trykker vi sammen vi døgnen og sammen vi øtlenheimen for det feknast om dette. Så nå er bibelen kommet ut til alle hemsparster og vi står rundt tøkken kommer langt ut til atterbølgar som ikke har finnet dem. Danska bibelfellege var stående 20 år settene her til Birja i London og i 46 fikk danska bibelfellege et monopol, en enkarat at gjøre ut danska bibelomsetninger og i løgtkilder av nyttar danska folkekirken. Men det er nok så avverst at langt og året etter er at bibelfellege til danska er stående er en førsker prester og i Sorøytene som vil finne en visjon. Han sier lykka som kvitt få Nya testamentet av førskomale. Ikke bare en parst, men alt, sier han. Så stora tankar hei gjort ha skrøter og i leiron og kvalpa hette år. Det var vi strøy og strev. Han arbeidde, hugsa der 200 år etter tøyene. Vi tog seg jo dangst, og i øtlund til allmenna, innan kyrkjegott og alle ærastene, her myndelager var i pjøy, og så hever en føringer hesa visjonene. Og jeg tror ikke kommer som Matteus evangeliet. Han grunngav for vi hesson
Jeg føres bøten, skiljer ikke dans, sier han. Ungdommen er så vaksen annars, hva seg du er sintra av danskon, så er det ikke noe mye, til det du ikke at åra sønne trygg. Det du ikke at nøyta føres målt at det skulle si at det er trygg. Tog imot det få årene, få en av tøying, sier han. Og han sa eisen at han var vidtja i sjuk, at han gav dem et år av førskon, så gjør det særlig vel. Så hette tog danska bibelfela i lettetekter. Forhåren stendte vekkert som henda mann, at av iver for Guds års utbredelse og av kærlighet til sine landsmenn, gjør de han sitt arbeid. 1201 kom hentan Matteus utgavan ui, jeg har vi henne her, så kunne du suttja, det er en entorprenting, vi inngjengt etter Christian Matras, Sala. Hetta kom i kvart hus i landen, og kanskje eneste av bok, nekvar okkara 480 brøver, og så var hun av føreskånd. Hetta var et veldig størst og Christian Matras sier, dette var kallet føreska bok, til det var ikke noen. Og hun vet i ettertøyene, om føreska bok vet ettertøyene, at skrøter vi som verste leistøye under førest bokamal. Nekv, ikke bare mentnar litt, men nekv samfellagslitt godt kommet fra kyrkjen. Og i 1855 så teker vi og Hammersheim Sion Raj, og vi er en godstjeneste i Kvirvik, Bergtorrer, nei, ja, du var der vi kvørst. Så leser han evangeliet til dagen av førskånd. Og dette skapte øyelig og øsig, så han gjør det til ene ferien, så jeg vet ikke når han tar til å gjøre noe slukt etter. Fru Petersen, han kommer så, nå begynner etter en rundt, han kommer vi 5 år i 1892. J.P. Gregoriusson kommer vi 1. Petersbrev i 95. Jakob Paulsen kommer vi en Patna-bibel. Hadde vært en marsenappell som ville det nægge. Nå finner nemlig av bøttene og de unge her i landet Guds år av førskånd. Det er en stor henting hans tøying. A.C. Evensen kommer så, nå kommer mer dik og kjølt bøypelig omsetninger arbeid. Det er sin mæte og lærte og donalige mæver kommer nå Johannes evangelium som vi for en stor mån har vi skilt her var ui okkara kyrkjebøypelig det. Just 100 år etter skrøter så gjever Jakob Dahl som vi kommer til høyre nekvom og som vi da har hørt om lykkes igjen kommer han vi syne om Matteus evangeliet. Den er helt under tøying enn han ikke skrøter. Han börjar i 2 åren, så gjør det her i 21, vid Salmonon, som han tøtt i hebraiskon. Og så, nøkere 17, i 36, tar han kommet til Johannes evangeliet, og teker, som jeg sier Janne, støye og tøyingen, altså Evensen. Nå hender det ikke. Og 23, og i en av de trångkaste tøyene, i så sørste 100 årene her i landet, fortsatt lese, og menneskens lese, Djeva Teirbayer, Jakob Dahl og Victor Danielsen, hver skjøtte Nudja testamentet ut av førskolemål. Det er stor hending og tværhusen. Det er løye. Vi har en spennende og særlige bibelsøv her i landet, men at her skulle komme samsundes etter samme år vi sønner Nudja testamentet, det er selvsamt. Det hender 401 år etter at reformasjonen er kommet til Danmark. Ustendig som det var hørst, finner jo sønne tøying etter Luthers omsetning, etter Luthers omsetning og fromalen. Jeg var stått etter reformasjonene, men vi skulle boja 400 år. Victor, han er 4 ved Øtlund. Og nå 24, det kommer tøying hansara, som hun er eisne av Gamla testamentet ut, et øyelig strøy, nekv arbeid, bæg i norra heian veri og her i landet,
og en hetta arbeid kunne allmanna kunngjørast og seljast føring. Nå har sett nå i 31, nå så videre liver vi tar mektar arbeid som han gjør det, nemlig at toja mektar største parten av Gamla testamentet til først ur hebraisk og mal. Alle disse menn var mäter malmenn, og alle hava sin særlige dam, sin særlige sni, og sånne særlige styrker som ikke kom inn av her kveld. Nå kommer det til noe som Lodjus en bøybelfelle. Og i 25 så kommer skriveren som tar seg at han er også Morten. Morten den første, kallar vi den bare her i landet. Og så kunne jeg diskutere hver den største. Men hese Morsten kommer så til førja, og han har funnet i Bispakærden. Her flere prester var til sti her forresten. Her vil skjemme om at vi eier at stålna en stiftsnevnt. En stiftsnevnt, og vi et stift i danske folkekirke. Danske folkekirkene. En så Grønland har sutt stift og føringar sutt, her var det andre skyne. Vi eier satt det sammen i Bibelfelles arbeid og helder Morsten Ågård. Her vi at han har hentan funten, tar vi sjauna i meira som en stiftsnevnt. Vi 5 limon, biskopen valgte Marin Beck og meg, og så vårt arbeid Bergur Jakobsen, og Rasmus Petersson valgte av limonen, som var limer i Bibelfellene, og for fri samkomnar Daniel Adol Jakobsen. Han var så, for første fer høyde vi nå et ompå fra frukirken og Bibelfellens arbeid her. Enda malet var at vi i utgaven av Vitter og Dahl-bibelene, en så ørebåken og tilfære, vi ikke av arbeidene og så framveis. At øke kunnleikene og ahoen for bibelene, særlig av bibelles i Atlanen, og så at cirka 4 skava pening sammen er savnet inn til bølgar her det var særlig 1-4 kvart i bibelen vi bruker. Samme ved tusenar halte, ta kom flere bibler i imeskon snie ut, og One Ness han sitt 4 at vi kunne suttja her ute i forskirkene. I 2002 en fellesfunter, og det altså for 20 år siden. Da vi en fellesfunter, det merker at stiftsnevnte sammen med biskop og proste. Bjarne Beck, han sitter her, han var domproste da. Ta færre vidt at ta så om at kjølstød bibelfelle. Så til 20 år siden vi var mer utøkelig vi hese i Atlan, som nu vår verleid. I november hette samme året møtes vi av Torsson og Sjømasheim sammen med Morstande vi hese i Atlan. Så får han fra, og det kommer nakkatøtt nå, og så kommer pratet om at vi teker folkekirkene og ta fittler og teker alle orskene, tog bibelfellags arbeid, og at vi teker bibelene, det som vi kallar for bibel i handene i det mer privat enn det allmänt. Så det var det allmänna som får igång ta vi ivetøkene. Sjuror skale reiser nu en spurning, løgtingsmæver, 13. april i fjør. Her spyr hver okta ratten til Vitter og Dahl-bibelen. Og en mann, halvannan måned at han var svære Helena Damma nesta belansørskvinna, at okna ratteren høyrer til danska bibelfella eller ved omsitten av danska bibelfella. Nå viser annars til at hun vet at biskoperen vil næka mer av bibelfella. 15. juni i 2011, det var altså i fjør, ta Morsten, for stuttar tøysjan kommet i stolen, som skrivare, møtast vid Jekvan, One, Andreas og i Kjolver i København at tåsa om et stora mal. Han kommer til førja, 12 år settene, han møter okkon etter her, nå vi mer utøkjelig, han møter eisne prestenon i første folkekirkene, og nå i mai og i år, og nå det bare nekker 5 måneder siden,
så kallar biskoper teg til fundar som har tidsi vi avheidanne er geras parster av noen føreskon bøyblefella. Vi møtast av Hafnia, her vid beina veien Skibok. Det var greit, jeg skulle komme videre, så må vi vita hvor det kvært og i seg nevntene. Og her er vi så i det, jeg skal være, ja, det sender jeg her. Og Daniel, han er så nastformaver. Så vi har en frukirkemann som nastformann, det er ekkert hørslet. Og vi har Jenny vi, tar vi kanskje komme og virke som en starstnend, så sitter hun i starstnenden i eisene, som skriver, annars har vi limer som One Nest, som jeg var nevnte, Øssur, Kjølbro, Pauli Høy og Ole Jakob Nilsen. Vi får så atter av fund i Danmark, og nå er det en samarbeidssattmale som skal ligge til grunn under en kjølstøvende bibelarbeid i følgende bibelfela i hele landet. Og her var det altså en samstagsavtale som la av borgen. Her sier David, en gåan sommerdag, Morsten ekvelig vel opplagt der, så sier det. Han stoler i okken vel, og Lambert advokater har snikket disse avtalene til. Og nå, i sørste av mannen, det er altså en mann så igjen, da skriver vi under vidtøkene, som annars litt er ute av folka, eller ute av heimasøyene til åkken, til han som er mer avhåver. Og vi kunne si at ta vidtøkene er underskrivet her, ta det først på bibelfela verleid. Nå er en brøyding kommet nå i, biskoper er ikke fortsatt bare til å være en eisen i åren, til å være akkurat alle tøyene, men nå er en eisen blevet en faste limer og styren som det nå eiter, til bibelfelene. Og det er vi glad for det. Det vil si at biskoper og domproster er faste limer og styren. Hiner kunne skiftes og være så attervalter om teringslut. Og nå, 8. november, hentan måneden, så samtidig har vi til styren at jeg kan under vi samarbeids sattmålene som vi nå skulle møtes og skriva under 19. november, og det er i grunden dæveren og i det. Vi takkar gode for hesa tilgångene, og færre nå er at høyre en spennende fyrlester vi Morten Thomsen Høyskå. Hjertelig velkommen endnu en gang, og Guds velsignelse. Er det spurningar til Morsten, eller vimerskinger, så nøyde høver at han var under drekkene at oss av igjen. Han er blitt litt med og til ansvar av Benjefyr. Vær så god. Tak. Da jeg var 10 år gammel, så sagde min far til mig, jeg har en gammel bibel. Jeg bruger den ikke så tit mere. Min far er organist, så han spiller til, mens andre læser i Bibelen. Så vil du ikke have den? Jeg var kun 10 år gammel, og jeg vidste knap nok, hvad en bibel var. Men jeg tænkte, den ser da meget pæn ud, så jeg tager imod den. Og af en eller anden grund, så begyndte jeg at læse i den. Og blev fascineret af det, selvom jeg kun var en 10 år gammel, og jeg satte streger og begyndte at tegne i med farver her og der. Hvordan jeg synes systemet var, både orange og gul og lilla og det hele. Og jeg tror ikke, det er så tit i Danmark, at sådan nogen på 10, 12, 13 år begynder at læse Bibelen. Nogle af de sidste sider, de har det ikke så godt mere. Det er faldet ud. Så jeg var meget taknemmelig, da jeg hørte om, at der skulle komme en ny bibeloversættelse i Danmark. Fordi så kunne jeg jo, da jeg var 18 år gammel, holde op med at bruge den der, og så købe en anden. Den var ekstra slidstærk. Ikke med betonbind, men altså med sådan noget kraftigt holdbart. Så det er min bibel i dag. Jeg fortæller historien, fordi Bibelen er en stor og mægtig og kirkelig bog, men det er også en personlig sag. I kan selv tænke over, hvornår begyndte I at læse Bibelen? Hvilken Bibel har I fået? Hvilken Bibel har I givet videre til jeres børn eller børnebørn?
Hvordan skal Bibelens fremtid være i en færøsk sammenhæng? Hvordan skal Bibelen, som børn læser i, se ud? Eller voksne for den sags skyld? Det er nogle af de spørgsmål, som vi er samlet om her i aften. Hvordan bliver vi bibellæsere? Hvordan bliver fremtidens voksne, kirkegængere, kulturelt interesserede? Hvordan bliver de bibellæsere? Er det fordi nogen har en bibel, der er kommet kaffepletter på, og som man ikke bruger så tit, som man kan sige videre? Eller hvad er grunden? Vi kan samtidig også mødes om, måske at være glade for i aften, at vi ikke bor i Nordkorea. Der vokser børn op under andre omstændigheder end i Danmark, eller i Færøerne, eller i andre dele af den vesteuropæiske verden. I bogen Flugten fra Camp 14, der fortæller en ung mand, han er 8-29 år i dag, han fortæller om sin opvækst i en nordkoreansk fangelejr. Der var han født. Han kendte ikke til andet end de barakker, de marker og de usle vilkår, der var i Camp 14. Der var 10 bud i Camp 14, men det er ikke de 10 bud, vi kender fra Bibelen. Et af budene, de lød, du må ikke flygte. Og så hed det i et underafsnit, hvis du ikke angiver, altså sladrer om dem, der planlægger at flygte, så bliver du skudt. Og det lyder som et ond drøm, men det er desværre virkelighed. Hans historie fortalte han senere til en amerikansk journalist, som blev chokeret over, at det rejste tilbage, ikke til Nordkorea, men til Sydkorea og til andre mennesker, der alligevel havde formået at flygte, og de kunne alle bekræfte hans historie. Faktisk var det så forfærdeligt, at han lærte de her regler og troede, at det var rigtigt. Så da han hørte om, at hans egen mor var ved at planlægge en flugt, så angav hende, og så blev moren skudt. Barskt og forfærdeligt. Hvilken fremtid ser du for dig? Hvilke regler giver vi videre til vores nye generationer? Hvilke værdier er vigtige? Hvilken fremtid har Bibelen? Hvilken fremtid har Færøerne? Hvilken fremtid har vores nye generationer? Tænker du lidt ligesom den danske skuespiller Lisbeth Dahl, cirkusrevydronningen, som en del nok kender? Hun blev spurgt i Politikken, hvilken bog ville du ønske, at du havde læst? Hun svarede, Bibelen. Det er sådan lidt flovt, hvis man dør uden at have læst den. Eller tænker du ligesom Søren Pind, en dansk politiker, der også blev spurgt, hvilken bog har du læst? Så siger han, som har gjort stort indtryk, så siger han, uddrag fra Bibelen. Jeg har læst Bibelen i uddrag mange gange, altså ikke det hele, men nogle passager. Sådan kan man også læse Bibelen. Eller tænker du ligesom den danske statsminister Helle Thorning-Schmidt, som kom ind i aftenshowet på Danmarks Radio og blev spurgt for et stykke tid siden, I kan regne ud det i foråret, hvad skal du lave i påsken? Jo, jeg skal bruge tid på at læse i Bibelen. Det er vigtigt at vide, hvorfor vi fejrer skærtorsdag og langfredag og påskemorgen. Det kan også være, at du har det ligesom en anden skuespiller i Danmark, Ellen Hillingsø, som rejste til Østen for at finde sandheden og søge efter sig selv og meditere, vendte hjem og lavede en lille bibelklub sammen med nogle veninder og sagde i et interview, jeg fandt ud af, at vi har en bog, der er lige så eksotisk på min egen bogreol derhjemme. Vi skal bare tage den ned og åbne i den. Hvordan tænker du om Bibelen? Hvordan læser du i Bibelen? Hvilken fremtid ser du, at Bibelen har for os? Mens du tænker over de spørgsmål, så kan vi glæde os over på en festdag som denne, at dvæle ved nogle af de rekorder, nogle af de fascinerende fakta, som findes af den bog, som jeg tror, jeg forstod så meget færøsk, at du også kaldte den verdens bedste bog, eller verdens vigtigste bog, Bergur, i en af dine introduktioner. Bibelen er så læst, at det mest besøgte religiøse website i verden er et bibelwebsite, biblegateway.com. Ingen andre får så mange hits. Ikke Dalai Lama, ikke paven i Rom, ikke Beliefnet.com, som Disney med millioner af dollars har sponsoreret, men bare en bibelside, hvor man kan læse i Bibelen. Det får flest hits. Bibelen er verdenshistoriens mest trykte, udgivende bog. 6 milliarder eksemplarer anslår man, at der er lavet til dato. Sidste år udkom 32 millioner eksemplarer, som var en stigning på 11% i forhold til året før.
1,5 milliarder eksemplarer alene er af King James-bibelen, som sidste år kunne fejre 400 års jubilæum. Bare den ene udgivelse af Bibelen er i sig selv den mest udbredte, mest solgte bogoversættelse som helhed, og Bibelen er det mest. Det er det store yderpunkt. Det andet er, at Bibelen også er en af de bøger, der kommer i de mindste oplag. Et eksempel fra en dansk sammenhæng er, at til februar kan vi autorisere en oversættelse. Det har taget 10 år at lave Lukas evangeliet og nogle få andre skrifter fra Bibelen til tegnsprog og tegnstøttet kommunikation. Der er bare 4.000 mennesker, som har det sprog i en dansk sammenhæng, men alligevel bruger man kræfter og tid på at oversætte, fordi vi synes, det er vigtigt, at Bibelen kan læses på eget sprog og egen kultur. Der er 2.000 oversættelsesprojekter i gang i verden i dag. Ingen anden bog oversættes så meget. Ikke Harry Potter-bøgerne. Heller ikke Maves Lille Røde, som er nummer 2 i verden med sølle 800 millioner eksemplarer. I 1946 blev den kirkelige organisation, som i dag rummer allerflest medlemmer, stiftet. Og det er ikke den katolske kirke, det er de forenede bibelselskaber, som rummer stort set alle de kirkelige retninger i verden, som har fundet sammen, ikke i et sådan unionsagtigt samarbejde, men i et fælles samtaleforum, koordinationsforum for bibelarbejdet i verden, og især støtte til lande, der er fattigere end dem, som vi kender, og som har brug for hjælp. Bibelen er ikke bare en bog, der udgives meget, og som står på hylder og virker eksotisk. Bibelen er også en sprogets bog. Og I må tilgive mig, hvis nogle af ordsprogene, jeg nu nævner, ikke er præcis de samme på det smukke færøsk, som jeg nyder at lytte til, men som jeg ikke helt magter at udtale endnu. Det kommer måske om nogle år, når vi har arbejdet endnu mere sammen. Men I vil kunne ikke genkende til, tror jeg, udtryk som, når blind leder blind, falder de begge i graven. Man skal ikke sætte sit lys under en skæppe. Man skal heller ikke lade sin sol gå ned over sin vrede. Tro kan flytte bjerge, og hvad hjertet er fuldt af, løber munden over med. Hvad tror I jo ikke, det hedder, når det er på tegnsprog? Hvis man er døv, kan man så sige, hvad hjertet er fuldt af, løber munden over med. Man kan ikke tale. Nej, så når man oversætter det, siger man, hvad hjertet er fuldt af, løber hænderne over med i tegnsprog. Det er oversættelse til den virkelighed, som vi kender i dag. Og Bibelen skal oversættes hele tiden. Meget få af os taler koinægræsk eller bibelhebraisk, som man gjorde på Jesu tid eller på profeternes tid. Vi er nødt til at få oversat. Vi er nødt til at få givet videre. Vi er afhængige af mennesker før os, der har lavet ordbøger, som har lavet grammatikker, som har opfundet bogtrykkerkunsten, som har opfundet medier, som har opfundet forlag og lagerkapaciteter. Alt det skal til, for at vi kan få Bibelen givet videre. Måske når vi er 10, måske når vi er 20, måske først sent i livet, når vi ved, at nu skal vi finde meningen med tilværelsen. Bibelen er også en af de bøger, der bliver genfortalt allermest. Der er nogen, der siger, at H.C. Andersens eventyr kender man over hele verden, men jeg er sikker på, at mange flere kender det, der ikke er eventyr, men det, der også har den dybeste køl, som noget skib kan sejle med, nemlig de bibelske historier om Abraham, om David, om Jonas osv. I kender dem alle sammen. Det kan være Thomas Manns, Nobelpristagerens historie om Josef og hans brødre. Det kan være Desmond Tutu, der også tog en Nobelpris, og som genfortalte hele Bibelen til børn over hele verden. Også i Danmark kender vi det. Johannes Møllehaves børnebibel er udkommet i snart 300.000 eksemplarer og er Danmarks historiens mest solgte børnebibel. Det vidner om, at interessen for Bibelen er stor, og det giver os en tro på, at Bibelens fremtid også kan være stor. Mange kender historierne, og de vil også blive givet videre. Hvis ikke i trykt form, så måske på film eller på radio. Mange har hørt om Bibelselskabet, det færøske, som er stiftet i dag, i radio og måske også på tv. Men store af de fortællinger, som findes i film fra Hollywood, som De 10 bud, som nogle af jer måske har set, eller en nyere The Passion of the Christ, med den katolske Mel Gibson,
i en hårdrejsende og skræmmende, men også fascinerende hovedrolle. Nogle af de yngre har måske gået humoristisk til værks og set Life of Brian med Monty Python. Der er nogen, der smiler, der er nogen, der kender den. Det er jo en parodi, eller er det ikke at gøre grin med det hellige? Måske, siger jeg, men tænk over, at også humoren, også satiren, rummer elementer af den oprindelige bog. Den går ud i kulturen, og tænk, hvilken frihed vi har i vores samfund, at store filmskabere tør at gøre grin med kirken og Bibelen, og måske alligevel få fortalt nogle sandheder. I hvert fald i Life of Brian, der siges på et tidspunkt, we are all individuals, altså vi er alle sammen individualister. Og så er der en, der stiller sig frem og siger, no, I'm not. Og just han er jo individualisten. Og der har vi måske det moderne samfunds problem, måske fremtidens store bibeludfordring. Hele verden er ved at blive til individualister nu. Vi søger sandheden i vores eget sind. Vi er blevet velbeslået. Vi drømmer måske ikke om paradis længere, men tænker på, om vi ikke kan leve livet en gang til i denne verden, fordi det er så godt. We are all individuals. Hvem siger, no, I'm not? Måske er det et bibelselskab, der skal sige det. Måske er det nogle præster. Måske er det nogle bedsteforældre. Måske er det børn, der spørger, hvorfor må jeg ikke høre en bibelhistorie? Jeg tror, at meget af vores frihed og vores velstand og vores individualisme og vores forholdsvis rige samfund i virkeligheden kommer fra Bibelen. Nogle gange indirekte, af snodede kanaler, men vi skal ikke underkende betydningen. Tænk på en historie, en beretning som den barmhjertige samaritaner. Det er jo religionskritik for fuld udblæsning for 2000 år siden. Så går den fromme gejstlige lige forbi manden, der ligger der ved siden af og bløder. Han har ikke tid, han skal til et vigtigt møde. Vi tør ikke at sige, at han skal hen og stifte et bibelselskab. Vi har haft meget travlt. Så kommer den næste fromme præst forbi. Også han har travlt og har ikke tid. Men pludselig kommer der et helt fremmed menneske. En, man ikke regner for noget, og hjælper. Og hvem var næste for ham? Ja, det var ham, som i retfærdighed siger, den rige unge mand, som spørger, han vil ikke engang nævne navnet på den person. Det er i virkeligheden at ture at være kritisk. At ture at tale autoriteter midt imod. Hvorfor? For at tale om sandhed. For at tale om omsorg for medmennesket. For at tale om den frihed, som kun den Gud, der har skabt verden, i virkeligheden hvad er. Og det er jo fra Jesu mund, de her ting kommer. Bibelen taler også hele tiden om lovens ånd, og ikke om dens bogstav. Og alle, der har børn, ved, at kun sådan kan man behandle mennesker, man holder rigtigt af. Man kan godt lave regler, men pludselig opstår der en situation, man ikke har forudset. Så må man lave dem om, fordi sådan går det bedre. Sådan er situationen. Sådan er kærligheden. Sådan er også den Gud, der har skabt Bibelens ord og os. Hvis din fjende beder dig om at gå 1 mil, hvad så? Skal du skyde ham? Nej, så gå 2 mil sammen med ham. Hvis en slår dig på den ene kind, hvad skal du gøre? Skal du slå igen? Så vend den anden kind til. Bibelen er fuld af det. Den vender op og ned på verden. Den tænker på en anden måde, end vi måske vil gøre. Er der slaver og herrer? Er der mænd? Er der kvinder? Er der jøde eller græker? Nej, alle er vi et i Kristus, står der i Bibelen. Og der bliver i virkeligheden hele denne individualisering, behandle mennesker ligeværdigt, introduceret for 2000 år siden, længe inden vi fik demokrati, længe inden menneskerettighedserklæringen blev skrevet, der lå kimen til den kæmpe frihed. Det var også der tanken om, at det ikke bare var et land eller et folk, der besatte sandheden, men det var et budskab, det bibelske budskab. Evangeliet var til hele verden, til alle folkeslag. Og når dette evangelium er prædiket over hele jorden, så skal enden komme, kan man læse i et af evangelierne. Og den vision, den fremtidsdrøm, er i virkeligheden hele drømmen bag bibelselskabstanken over hele kloden. Man har oversat, man har formidlet, man har lært,
Man har ansat bibeldistributører og PhD'er i bibelsprog for at kunne opfylde den tanke om, at hele kloden skal høre om dette budskab. Og den historie har Færøerne selvfølgelig også været med i, men nu er I endnu klarere og endnu tydeligere og med selvstændighed og med et fantastisk ansvar at gå på mod og en inspirationskilde, som jeg tager med hjem til Danmark og øser videre af, for I har så meget af det. Det har I nu fået i dag, og det har I fortjent, og I gør det godt. Men når man går i gang med at forkynde disse ting, så kommer der også modstand. Stor modstand nogle gange. Og et kort eksempel, som vi i næste uge i Bibelselskabet i Danmark går ud med til over 50.000 mennesker, det er historien om præsten Yusuf Nadakani, som nogle af jer måske har hørt om. Jeg skal bare sige ganske kort. Han var ked af, at hans børn i skolen i Iran, hvor han boede, kun lærte om Koranen. Han siger, de må gerne lære noget om Koranen, men kan de ikke også lære om Bibelen? Manden blev sat i fængsel, anklaget for landsforræderi og også anklaget for at have skiftet religion fra islam til kristendom. Det er der dødsstraf for i Iran. 3 år sad han fængslet. Over hele verden strømmede protesterne ind. På Facebook blev der lavet støttekampagner. Bibelselskabet var med til at aflevere en protestskrivelse til den iranske ambassade. Den blev bare afvist. Vi vil overhovedet ikke høre på det. Til sidst fandt nogle amerikanske advokater på et snedigt juridisk træk, så man kunne komme ud af anklagen om dødsstraf. Men mange, mange andre mennesker i Mellemøsten, i Nordkorea, får ikke de muligheder, bliver ikke opdaget af internationale konventioner eller institutioner, og går en hård fremtid i møde. Oplever ikke den frihed, som de lande, hvor, undskyld, jeg siger det så direkte, hvor Bibelens visdom råder, den frihed, som findes der. De mennesker har vi et ansvar for. De mennesker har faktisk brug for vores hjælp. Når vi læser Bibelen, er det ikke kun for vores egen skyld, men for at tænke på en verden, der er større, eller andre mennesker, der har brug for frihed og fred og tro, håb og kærlighed. Jeg tror, at Bibelens levende tekster har en fremtid i Danmark, på Færøerne, over hele kloden. Og jeg tror, at jer, der er forsamlet her i dag, også kan bringe den fremtid godt videre ved nu at støtte og bakke op om det nye færøske bibelselskab, som er blevet stiftet for ikke så længe siden, og som er blevet officielt i dag. Der er brug for støtte. Bibelen er faktisk presset. Verdens mest læste bog er kun blevet det, fordi mennesker har givet den videre, har bakket op, har gjort noget, og selvfølgelig fordi indholdet er en usandsynlig, vidunderlig og stor karakter. Men der er brug for støtte i en tid med pres, og den kan I være med til at give. Støtten kan heldigvis også komme fra Bibelen selv. Hvis man er mismodet, kan man slå op. Og jeg vil læse et af de steder, som jeg stregede ind som 11-årig, tror jeg var blevet, da jeg var kommet frem til Jeremias' bog, kapitel 29 og vers 11. Her med rød streg, lidt tjusket, uden lineal. Der står, "Ti, jeg ved, hvilke tanker jeg tænker om jer, lyder det fra Herren. Tanker om fred og ikke om ulykke, at jeg må give jer fremtid og håb." Når vi taler om Bibelens fremtid, så står den selv med det bedste svar. Fremtiden er ikke ulykke. Fremtiden er ikke tab. Fremtiden er fred og håb. Fremtiden er en fremtid. Det er det, som Bibelen siger. Og jeg er glad for her i dag, sammen med jer, at kunne kæmpe for en bog med de rigtige 10 bud. Ikke, at her må du ikke flygte, og hvis du hører om nogen, der gør det, så slå dem ihjel. Nej, det er nogle 10 bud, der siger, du må ikke slå ihjel. Det er nogle 10 bud, der taler om at beskytte medmennesket, og det er 10 bud, der giver den rette sammenhæng mellem Gud og menneske. Det er tro, det er frihed, det er omsorg, det er fremtid, det er håb, det er kærlighed, og det er et spørgsmål om at give det, vi har fået som dyrebart, videre til vores børn og børnebørn via sprog, kultur, kirker, medier. Men først og fremmest skal vi give Bibelen videre via mennesker. Mennesker, der kan danne Guds rigets fællesskab i et rigsfællesskab. Mennesker, der kan tænke på historiske bånd, men i virkeligheden have samhørighed i ånd.
Tusind tak, fordi jeg måtte være med på jeres festdag. Jeg og alle medarbejdere i Bibelselskabet i Danmark, bestyrelsen, som jeg også har snakket med på forhånd, ønsker jer alt godt og Guds velsignelse og held og lykke med Bibelens fremtid i færøsk sammenhæng. Tak. Utrolig spændende fireløster. Tak, tusind tak morgen. Med så meget information og med så meget håb og overbevisning, som kan give os inspiration i vores arbejde. Tusind tak. Nu for Daniel Adol Jakobsen, næstformand i styren til Bibelfællene, siger nærmere teknisk, men ser avhåverst og glæde og øjlerne og lorste værlet. Daniel, du vel at sige fra. Gjør så vel. Takk for det, Bergur. Jo, her hører du med? Ja. Jeg må si for meg at det er en omedelig stor glede at slått jeg vil vidt til disse tilgångene. Og jeg halte meg lykke å fortelle et såkallet tildreelse. Og til hver en leie morgen for 15 år siden, så stod vi en gavekort i håndene til en bokhandel. Og som du vet, så kom jeg ikke ur folkekirkene. Så jeg har brukt hina bibelene for det meste. Henda leie morgen så var en langsel som etter for å kjøpe das bibel, som vi ofte kaller den. Og jeg får så kjøpt henne. Og det var nok en av de sørste som var etter av det gamle opplandet. Og da jeg kom hjem, så var jeg i postkassan, da ligger et brev her fra Hans Jakob Johansson, biskop, hvor jeg var bøyen vid til bibelarbeidet. Det helt var nok så løy. Innenfor det så, en time faktisk. Jeg får hodla for å kjøpe seg bibelene, og så at det var bøyen vid til dette arbeidet. Og til så først til, for måtte vi komme her til i det, og til å være avmetelig, djevende og spennende, alt det som man er vidt til. Og Berger, jeg vet at så vi i stiftsgjøttene ta esne, og ta så, jeg var en fryg som biskoper spurte meg, og jeg halte det var Marsha Prydmanna, om jeg kunne være vi, og i en bibelnevn som skulle firereika for bibelfella, så måtte jeg bare si ja. Så det er så godt framan undan, og det bare blir bedre. Og det var så en nevnt som skulle firereika det føreska biblia feleie. En nevnt som hentan, som hei faktisk ikke noe ordentlig bakland, var øyelig avmarska. Så vi var bare noe få og i seg nevntene. Nå vi bliven et fela. Og tar man i feleie, så man flere. Og det jo det som hent. At vi får vi og i seg her bibelnevntene, vi letja biblene og i tikkere og i okkara henter, så vi i fela. Konstant ser man om dette her sikna veldige arbeid som det i Bibelen. Og da jeg kom inn her i kveld, så fikk jeg en seil i håndene fra noen smulande mannen. Det var Pauli Høy og Øster Kjølbro som hadde til oppgavene. Og det nettopp for at vi i feleie kunne lytte dette arbeidet langt fram. Og tog har vi har tidligere til å frelse at det var til å høre til at tekna det som lim i hesson bibelfellene. Og vi har så avgjørst i styren som det nå, at lima gjaldt 200 kroner, og for at gjøres limer i førska bibelfellene nøyest at årlige lima gjaldt 200 kroner golde framan undan. Først flytting trykker at limaskapen vil varvekter. Hentan avheitan til peningastån kan nøytast av stående en fasta flytting til bibelfellet. Og så har vi skrivet her at tilber eisner sjølv eller sjølvor at stående fasta flytting om netbanka og at maila navn og færtelefon til biblia
kurlabiblia.fo. Og så er det selv noen der, det skulle være greit nok. Her ser man en kross vi, han peningastånd som han hever, skriver sitt egna kontonummer av, og setter dato og underskrift. Og atlan er så at vi hesn i håndene kunne opprette til som lim, og kunne fære i peningastånden vi hesn her sjælen fra her. Til atlanen. Så ta vi NF kom her til, at vi reisast, så kunne det bare legge det her sjælen, utfyllt han, underskriver en sjåvande. Vi bunkar endan, så tager vi og knævtøy. Til han. Men vi vet eisne at dette her året sier at sælar er at djeva enn a få. Og tog er det en fantastisk glede for åkne kvöld at slippe a djeva tikkum. Så det er såleisne at vi og i vikene som får finner vite til at arbeid som har vært i gang denne tog for å få bibelig omsetningsene iver og færtelefoner at det har vært kommet mål. Og dette her anbøy som det er å få inn av færtelefoner eller teltene er helt avkjøpes. Så vi kan si at det er en gave fra oss bibelfellene til folk. Og det var så lykket til som i Atlesia-syndrom. Det er en heimasøye som eiter uversion.com. Og her får vi her kunne vi lese bibelene av teltene. Og vi kunne eisne lese en affærtelefon om vi da tidsen inn her. Og etter så teksten å lese, her er et merke her som vi kunne klikke av, og så kunne vi velge en tekst som vi vil ur Bibelen. Det neste her, det er, vi kan sette bokamerke vi. En tar bruker imska liter, og så kunne vi lete frem at det er hod til. Og så er eisne høve til her. Her er omlai 100 imeskar lesi atlaner gjørtar, som er avkjeipes å bruka, og som man kan så velge i middelen. Og så er eisne mulig å gjøre vimerskningar, og dette her er bare personlige vimerskningar, men man kan eisne fære ut av nettet allnåtene, og låta hesa vimerskningar man så vil til sjølver. Vi vinner som man fær av netten, eller i samband vi henda bølgen, og han er øyla stor. Og man kan lesa vimerskningar tja øron eisne. Og omframtida så er eisne her høve til at lottaka nastan beinleis og allheims godstannast under møten, og at heltene etter telefonene, og til sjåvande om internettet etter allnåtene. Og så er det nyeste av hesasjonen til at man kan hente de såkalte appene som man kan få inn av færtelefonene vi. Og her er så alle færtelefoner som atlan at skulle, det kunne for så vidt nesten nå. Det er bare ikke helt viser om telefoner i løtene virka, men iPhonen hon virka, det er så rett, og finner jeg virka. Og hit kommer jeg virka innenfor tvær viker, til okkurs vi at hentan her heimasøyen skal oppdatere Android og Anna. Og her er så eisne, man kan så eisne, man vil til, innrita seg, så altså man kan samskifta vi ånder. Og her er så heter vi felles vimerskingen, og det som stender nyr etter her, det er imisk som har vimerst, som man kan så fære vujer inn og hitje etter. Og at heltene, dette er nok ikke galt av færtelefonen, dette halte er øyla snilt. Det er parallell lesnauer. Det vil si at du kan samstundes lese tvær omsetninger som du velger sjølver, og kan sammen lykna i middelen. Det er et ekvelig hent anpå. Og så her nere, så er så atret her vi at downloada
så Ochapes appene. Så jeg halte at det en nok så stor gave vid djeva forrige falske i det. Og kan man få Bibelen av flere utgaver? Ja, det er rettelig nekvar utgaver. Det er ikke alle hemsens utgaver å få her, men her er nekvar. Og det tror jeg som man så kan sammenlukne i midtlene. Jeg halte til å være til. Jeg vet ikke om jeg glemt noe, Bergur. Ja. Så, men det er hjertelig velkommen som limer i førerska bibelfellene. Og la meg si, vi er ikke endelig heimasynet til åkken. Trudja for Nardolve, og det er viktig i Jesus før når vi er heimon. Trudja for Nardolve.biblia.fo. Stora takk for Daniel. Jeg hadde så ikke hånda klappa i stedet. Så vi ikke gjøre måneden. Sera, gå framløva Daniel. Daniel, han helt en av standene at det her var vissar. Det er flere ideer sjøen at vi får ta oss sammen om at jeg har forstått litt at han har en heimasøy. Det er alltid ikke det sjøen alltid. 4 ideer sjøen, ok. Nei, det var mye det. At han er ved linten, den er ikke hånden. Det så det 50. Så da jeg var i lintene så ringte til Daniel og sier nå må vi ferdig i alle bankene her og ta for vi så Bayer. Så har vi stående kontor i alle bankene. Og han hadde en avgjørte vidt at heit og en avsamme person kjører kjøtt av og han eitor Hjalte av Lava som er gjørst et framgjort arbeid så kjøtt. Og vi vågna som jeg nevnte fyrtøkken er letja ut kunning om bibelvittnesborer og spennende lester vi vil kjenne Bibelene av hjemmesøyene til åkken. Som er inspirerende for en og kvann, altså. Og ikke noen antlige løyve, men eisene til prætike og utblåster og annet. Og til dømes kan så teka fra hjemmesøyene til Bibelfellene i at vi nekner hjemmesøyene. Evangelier er en hjemmesøy, og hjemmesøyene er en, og jeg kan folkekirken er en eisene. Så kan man teka tilfell her og bare ta lett til noen søyene hjemmesøyene, og bare si at det finnes det fra. Og så skal vi også si at vi har fått det fra Danmark. Det er det. Det må vi bare... Vi må bite i græsset. Så... Røgn til nu og få hatta omsett til godt først. At det er som en som bor i Danmark hei steg ut at han sitter nemlig her. Man spyr nemlig en som er skilfyrdøy. Nå får jeg vite at jeg må lykke spørre. Her var det ødt finnes tilmeldinger selv. Ødt. Og her var det ødt finnes penn. Det trykker vi ikke hvordan vel til gjøre til sjølven og bibelfellene vi er ikke slimer. Så jeg har fortjellige grunn til å gjøre vi kommer fra å gjøre ut tilfell. Først smarte bøker, så større bøker. Heimasøyen kostar, kunning kostar, alt kostar, mission kostar. Så dette her nu ikke bare næka som gjør dere møvelige til å gjøre ut tilfell, men eis annet. Det gjør dere møvelige til beinleis at avvarska bibelfellet. Nu skal jeg si det om kvøy. Tror jeg da i mai måned møtes vi til en stor i-alfond her tuers vi. Og alle hine 1000. Nei, vi vet ikke da hvordan snakker vi vi får alt det. Men vi får nøkker at tre tråkning vi. Til ekvelige pessimistisk sagt. Men vi får vånande nekvatræt som kunne standa sammen vi og i mai måned. Ta ikke med Daniel som akkurat tekniske maver. At hitje etter øtlån som hever golte. Og på tannmåten først vi mailet. Vi det veist det mulig å sende en sms hvis det skulle være. Du her kan så eise skrive til sms eller hva heter det. Til fjerntelefonnummer. Men jeg kan si at det kom. Og jeg har funnet noen velge tid et ompå og i styr. Så kunne de sette tid det sammen vi spiller til dem. Og et eike ompå.
Vi skulle ha 2 ombud nemlig å ta og i all funnet noen valgt. Så skilje okkon tar vi sia at vi ekvær feien vil jeg heita av tikkon og ånder om at tekna tikkon som lim. Tog så eier to på Bibelfellei. Bibelfellei bare fela at det vit som Daniel så pura rett blir jeg sina framløv i. Og i fela. Fela og i fela. Fint. Jeg halte vi skal gjøre Marsten Johansen året etter. Marsten, gjør så vel. Nu är vi ända vi färg var så låta komna tacka. Vi tackar hjärtaliga kyrkeraje och kyrketjänaren här vi har vilka kyrka för vi kunde få hesa kyrka som karm under detta tilltag. Katrin Dahl och andra har steg för dräcka. Vi tackar hjärtaliga för. Tackar Eisne Oddvar för gott orgelspel. Vi här var orsök att tacka till kun ötlun. Vi har Eisne orsök till att tacka god. Nu får vi det be för var. Men gå tid, vi är till en dräckamon och hon till oss samman och ta sig om detta som är färd fram. Vi ber för var samman och låt oss vara samman. Vi mer vi bönnen. Färger var tusen mesta himnon, heilagt ver navn tutt, kommer rujt tutt. Ver vilje tuin, som i himle så gjør. Gjev okkon i det, okkara dagliga brei, og fyrirgjev okkon synder okkara, så som vid eisne fyrirgjev at heimon og imot i okkon synda. Lei okkon ikkje frastingar, men frels okkon fra tidla, tog jeg tutte rujtje, valde og heiren, om atlar ever. Amen.